Stakkars Huma måtte reise på bryllupsreise uten sin nye ektemann. Kan du tenke deg noe tristere? Selfiene hun tok, går nå verden rundt. Se hvordan nygifte Hama lengter på TV2.no. Kjærlighet, David, og lengt. Det er alvorlig greie. Det er et vagt minne. Vi har mer om dette i sporten. Han er en sykkelrytter av en helt spesiell støpning, selv den knallharde Tinkoff. Saksordsjefen blir myk som en pusekatt da han omtaler Petter Sagan. Rosenborg utleier livet utenfor Champions League, hjemmemøte med svenske Norrköping. Første hinder på veien mot høstens innbringende puljespill. Og Ronny Deila vil gjøre Vålerenga til hovedstaden. Stolthet, vår ekspert tror det blir vanskelig med Kjetil Rekdal som sportslig leder. Vi er jo i Ålesund, nei, vi er jo... Men vi er i Bergen! Vi er Norges nest vakreste by, nå skal vi til den vakreste. I Ålesund så starter i dag den årlige båtfestivalen. Og vi avslutter da denne sendingen med spektakulær bilete.